Mange synes ofte at det er litt skummelt å gå til fotografen, så nå skal jeg gi deg 5 tips på hvordan det ser best mulig ut på bilder. Tips nummer 1 er å rette seg opp i ryggen og ha ned med skuldrene. Tips nummer 2 er å sette den ene foten foran den andre, lene deg litt fremover både med hele kroppen og med hodet. Ikke fall for fristelsen om å lene deg bakover, for da trekkes hodet inn mot halsen, og det er fort gjort at dobbelthaken kommer frem. Tips nummer 3 er å ha rett hode inn mot kamera. Ikke vipp hodet altfor mye til siden for å se søtt ut. Det er typisk tabbe vi jenter gjør. Men det ser ofte best ut når vi har hodet mest mulig rett opp. Tips nummer 4 er å slappe av foran kamera. For det synes nemlig veldig godt om du stresser og prøver å smile så godt du kan. Så bare prøv å slappe av, tenk at det ikke er så høytidelig. Og smil og slapp av. Tips nummer 5 er å øve seg hjemme foran speilet. Se hvordan du har lyst til å ha hodet, og hvordan du liker å smile, om det er stort eller med lukket munn. Jeg hjelper deg selvfølgelig, og så ses vi på fotografering.